Så da vi kommet til slutten av dagen, og da skal jeg avsløre den store hemmeligheten om å lese Bibelen, som alle hadde ventet spent på. Dette er nummer to i å snakke om nærhet. Ja, det er stikkordet vårt. Og titelen på foredraget har jeg tatt fra Efeserbrevet, kapittel 6. Ta imot frelsens hjelm og åndens sverd, som er Guds ord. Vi snakket en del vi har egentlig snakket om frelsens hjelm, at Guds ord er jo veien til frelse for sjelene i evighet. Det er viktig at vi har perspektivet på det vi holder på med. Så det blir litt mer om åndens sverd, men først skal vi gå en liten runde med hvordan vi gjør det med barna. Min erfaring med barn og bibellesning er i hovedsak med mine egne barn, og jeg har fortalt dere om den erfaringen, og jeg tenker at det er en veldig sterk erfaring for meg personlig, at et lite barn kan hjelpe sin mor til å møte Jesus. Men så må vi jo ha våre katekesebarn i tankene. Og da har jeg litt mindre erfaring, i hvert fall med de yngre barnene. Men jeg deler da, som sagt, kontor med Reidun Jofrid, og hun har litt mer erfaring med de små barnene. Og nå kommer hun til å le, hun har allerede begynt å le, selvfølgelig. For da skal jeg fortelle om når hun kommer inn på kontoret, og jeg sitter og jobber og driver med registrering, og så kommer Reidun Jofrid inn og så... Anne, jeg må fortelle deg noe. Nå blir hun flau. Ja. Og da har hun altså vært i katekese med de aller minste barnene. Og hun har fått oppleve noe. Hun har kanskje fått oppleve at et veldig urolig barn har plutselig blitt veldig, veldig stille. Og kan bruke en halvtime, kanskje mer, nå overdriver jeg kanskje, på å... Se på disse små figurene, eller tegne, jeg vet ikke hva de gjør. Fordi at dette lille barnet har plutselig begynt å skjønne at den er en liten sau. En liten sau som Jesus leter etter. En liten sau som Jesus løfter opp på skuldrene, og som Jesus elsker. Og dette kan små, små barn finne ut av. Hvis vi legger til rette for det. Og nå driver jeg litt reklame, men jeg må reklamere litt for en bok. Jeg har vært litt inne i denne boken som språkvasker. Og det er altså Den gode hyrde for barnet. Og der er en del tips i denne boken om hvordan du velger ut hvilken fortelling til hvilken aldersgruppe. Og hva du forteller og hvordan du presenterer det. Også en god del til foreldre i denne boken om hvordan vi kan lage til et lite bønnebo hjemme så barnene kan være... med på bønn. Så jeg synes jo at selv om man strever når man språkvasker, så får man mer av sånn åndelig føde i tillegg. Så jeg tror det blir mulig å få kjøpt, men det kan vi ta etterpå til slutt da. Så det er et tips til katekesebarnene. Jeg har jo mest erfaring med konfirmantene, og jeg antydet forrige gang at jeg skulle kanskje si mer om hva vi ikke skal gjøre enn hva vi skal gjøre. Jeg ble dratt inn i katekesen, først som sånn hjelpekateket, men så ble det at etter hvert man fikk mer ansvar. Og det var akkurat i den perioden hvor jeg var veldig ivrig bibelleser. Jeg hadde plutselig skjønt at det var en sammenheng mellom Jesu ord og Nye Testamentet, og ting som sto i Det Gamle Testamentet, og jeg var fryktelig fascinert. Og jeg er sikker på at jeg tegnet og fortalte og skrev opp på tavlen til de stakkars unge menneskene som da kanskje ikke var fullt så fascinert. Jeg prøvde jo å legge til rette så de også skulle få oppdage ting, men jeg vet ikke om jeg lykkes. En av grunnene til at jeg ikke er helt sikker på om jeg lykkes, er at en av disse konfirmantene, for øvrig en person som er blitt værende i kirken, og som er veldig aktiv i kirken, en ung mann, han kom til meg for ikke så lenge siden, og så sier han, fru Samuelsen, jeg må fortelle deg noe. Og så sier han, jeg vet at du fortalte oss masse fint om kirken og Gud og Bibelen og sånt, men jeg husker ikke en eneste ting. Og så sier han videre, det eneste jeg husker er den gangen du fortalte om hvordan du ble kristen. Det husket han.
Jeg tror at de unge krever våre liv. De var veldig opptatt, husker jeg, av hva jeg gjorde og jeg mente. Jeg tror de trenger helt autentiske vittner når vi skal gi troen videre til den aldersgruppen. Vi trenger ikke, vi må selvfølgelig vite noe, vi må jo vite alt om kirke, eller ikke alt, men vi må kunne de 10 bud og forskjellige ting som vi må kunne. Men det kan hende at hvis jeg skulle få gjort det om igjen, så kan det hende at jeg ville prøvd å legge mer til rette for at de selv skulle få oppdage ting og stole litt mer på den hellige ånd. For det at jeg tror at egentlig så er vi kateketer, ikke vi som skal lære barna. Det er den hellige ånd som skal lære barna. Det er han som er kateketen. Så ha det i minnene. For vi er veldig sånn, vi har lyst til å gjøre det bra, og vi har lyst til å være flinke, og vi har lyst til å lykkes. Dette er jo så menneskelig, sant? Og da kan vi ofte gjøre mer enn vi trenger. Så det var bare en sånn liten sånn tanke om det. Så da skal vi snakke litt mer om åndens sverd, som er Guds ord. Og nå kommer vi litt tilbake til Fader Oddvar sine spørsmål i siste gang, om hvordan vi gjør det og sånne type ting. Og jeg har satt opp et spørsmål som jeg synes jeg har et svar på. Altså nå gjør jeg akkurat det jeg sikkert skulle gjøre, det var jo det som skulle finne svaret, men ja, ja. Spørsmålet er, finnes det en katolsk måte å lese Bibelen på? Og da svarer jeg med en gang ja, før dere får svart. Veldig pedagogisk. Jeg har lest litt i Pave Benedikt sine Jesusbøker, og i en av introduksjonene der, han har skrevet 3 bøker om Jesus, er helt fantastiske for de som ønsker å, de er jo på mange språk, så der finner helt sikkert en bok på morsmålet deres. Men i en av innledningene der så skriver han jo det at man må lese Bibelen med troens øyne. For det er mange måter å lese Bibelen på. Og han har jo litt sånn polemikk til teologer som leste Bibelen på en sånn måte at man lurte på til slutt om Jesus hadde eksistert omtrent. Sånn, nå overdriver jeg, men vi må lese med troens øyne. Og det vil jo alle dere gjøre fordi at dere faktisk er informert om kirkens lære. Vi leser jo ikke Bibelen for å finne på noe nytt, eller for å, ja, vi leser for å komme stadig nærmere den Jesus som elsker oss, og som døde for oss, og som lovet evig liv til den som tror på han. Og jeg, kanskje man kan si at du blir det du tror, det du leser blir det du tror. Så ønsker du åndelig føde fra Bibelen, så må du lese med et åndelig bønnens blikk. Og så må jeg sette en liten parentes der allerede, fordi at vi må også ha noe kunnskap, sant? Vi er nødt til å vite litt om det vi leser. Vi må vite litt hva Jesus mener når han sier dette ordet. Vi må vite litt om... Og det var søster... Åh, nå står alt. Nå er det for seg. Ingeborg Marie inne på, sant? At det er mye kunnskap som vi kan tilegne oss, og som er bra å ha. Men når du leser, så kanskje må man lese på 2 forskjellige måter. Først om kunnskap, og sjekke fotnoter i Bibelen, og skjønne hva som egentlig står der. Og så må man begynne å lese med bønnens øyne. Fordi at denne Bibelen, dette ordet skal forme deg. Og så må vi komme til... og selvfølgelig vet jo dere alle om den katolske kirkes katekisme, sant? Og den har jo, troen ligger jo der, så vi skal ikke oppdage troen, men vi skal gjenkjenne troen i bibellesningen, og vi skal ikke bare ha troen i hodet, for den skal jo være helt inni oss, den skal jo være hele kroppen vår på en slags måte. Og så er det jeg har strevet litt med, det er nummer 2, du må lese alt, ikke bare det du liker. Er det noen som føler at de synder der? Det er jo ikke synd, men... kirken er jo ikke kjent for å pynte på vår tro for å tilfredsstille alle og enhver, eller for å skjule sannheten om det ubehagelige. Vi må lese alt. Og nå snakker jeg om hvis vi skal lese Bibelen litt mer sammenhengende, men også når hvis vi velger å lese Bibelen sammen med kirken, kirkens lesninger. Så må vi jo ikke, og det har vært snakket om tidligere i dag, at vi kan ikke bare enten la det gjelde noen andre, eller hoppe over, sant?
Og jeg har nå prøvd det siden i høst og tenker at jeg skal lese hele Bibelen. Ikke nødvendigvis sammenhengende, og det er der vi kommer tilbake til at vi må lese med kirken. Men at nå må jeg begynne på de bøkene som jeg har lest og sluttet og lest og sluttet. Sant? De som er enten kjedelig eller helt uforståelig, sant? Men de er ikke det. Fordi at når vi skjønner hvem Jesus er, så vet vi at han kunne disse bøkene. Sannsynligvis kunne han jo sikkert hele salmenes bok i sitt hjerte. Og han visste jo alt som sto i Mosebøkene, om alt som var de jødiske ritualene, som for oss kan bli veldig sånn, ja, litt kjedelig å lese. Men så får det en veldig stor mening når vi skjønner hvordan Jesus... Så det er det ene. Selv har jeg hatt... ja, altså jeg har lest Bibelen, men jeg har ikke gjort sånn som jeg sier nå at vi skal gjøre. Og da blir ikke Guds ord dette skarpe åndens sverd som det kunne ha vært når vi ikke gjør det. Og jeg tenker Maria er jo den aller, aller beste hjelper når vi skal lese denne vanskelige Bibelen. For hun gjorde noe som vi alle vet at hun gjorde. Hun gjemte det hun ikke forsto i sitt hjerte. Hun gjorde ikke sånn. Hun gjemte det i sitt hjerte. Og der fikk det arbeide. Og kanskje forsto hun det etter 25 år. Hvem vet? Kanskje sant? Og jeg tenker veldig på at vi har ikke lyst til å lese ting vi ikke liker. Så tenker jeg på Maria og Josef, for jeg selv er mor, som lette etter Jesus da han var 12 år. I 3 hele dager. Det var forferdelig. Og de var jo litt sånn, hvordan kunne du gjøre dette mot oss? Men han sa liksom bare, skjønner dere ikke at jeg må være i min fars hus? Altså han prøver å undervise dem. Og når han kan undervise sine foreldre på den måten, så må vi også tåle at han underviser oss ja, litt røft, kanskje. Og det som har vært aller, aller vanskeligst for meg, det er å forholde seg til alt dette snakket om djevelen og det onde. Og hvis du leter også om alle krigene i Gamle Testamentet, sant? Men, og jeg liker jo ikke å snakke om djevelen på en åndelig oppbyggelig retrett for kateketer, men det må man. Fordi at, jeg har bare googlet for dere, et raskt søk på demoner og djevel og sånt, fikk 200 treff i min online-bibel. Men så kan jeg trøste dere med at et like raskt søk på engler fikk over 500 treff. Så, når vi snakker om djevel og disse åndelige, så er englene i overtall. Så la oss nå da vite at vi har englene som skal ta seg av disse tingene. Men vi må huske å påkalle englene, så må vi huske å takke englene hver kveld når vi legger oss. For de har jobbet hardt, skal jeg si dere. Uten at jeg helt vet det, men jeg tror det. Og jeg har brukt masse tid på å tenke på hvordan jeg skal forholde meg til djevelen. Fordi at noen blir jo så innkrøket og så redd for djevelen, og så alt det... Og det var litt det som gjorde at jeg ikke klarte å være kristen, for jeg kom bort til sånne mennesker som var redd for alt, og tenkte at alt var sånn. Men når vi da ikke skal hoppe over, så må vi prøve å finne en måte å inkorporere det på. Og jeg skal nå bruke min sjåførlærer til å lage et bilde til dere, som jeg synes hjalp meg når jeg skal prøve å forholde meg til dette. Det er jo 39 år siden, tror jeg, eller noe sånt. Men han sa, når du kjører en bil, så må du se langt frem. Du kan selvfølgelig ikke se opp i himmelen når du kjører bil. Du må se i horisonten. Så Gud ga oss faktisk Jesus. Hvis vi da forklarer dette bildet. Gud har gitt oss Jesus. Så vi ser på Jesus. Det der blikket er. Men så han sier, hvis du bare ser der, så vil du jo ikke se hva som skjer på siden. For når du kjører bil, så kan plutselig noe sprette opp fra siden. Så du må se frem, men så må blikket gjøre sånn. Vi må bevege blikket litt. Men vi trenger ikke å stirre, for hvis vi stirrer ut i grøften, da kjører vi i grøften. Vi kjører der vi stirrer. Så, ikke stirre i grøften, men ha sideblikket der. For det at, åndelig sett, den onde kan hoppe frem når som helst, da må vi bremse, da må vi vite hva som skjer. Og det er det som er greien. Men hvis vi bare tenker på den onde og hva den holder på med, så kjører vi i grøften. Og jeg vet ikke at alle kjørte i grøften, mange av oss. Da vet vi jo at det er jo ikke
vi får jo ofte hjelp til å komme opp av grøften. Og er det synd som gjør at vi kjører grøften, så har vi skriftemålet. Er det andre ting, så har vi alltid noen engler av noen venner eller familier som hjelper oss som regel. Sånn at, ja, blikket rett frem, sideblikket. Og angrepet kan ofte komme i form av fristelser, sant? Så det er ikke så lett å gjenkjenne med en gang. Og derfor må vi se på de litt, og så må vi vite hva det er for noe, sånn at vi gjenkjenner det. Det kan være fristelser, og vi er så opptatt av å tenke på alle disse seksuelle fristelsene som folk skal komme ut for. Men jeg tror at det er andre fristelser som er mer tilstedeværende i mange sine liv. For eksempel mismot, vantro, fastgrodd misnøye, vi kan gro fast i. Og de tingene der må vi være våken på. Holder vi på sånn, ja, så må vi prøve å feste blikket på Jesus. Vi kan ikke henge fast der. Må vi skrifte, så skrifter vi. Sant? Det er jo, dette er en evig sånn bevegelse. Så nok om dette bildet med sjåførlæreren. Jeg har lyst til, ja, så en fordypning i Guds ord vil alltid gjøre noe med oss, selv om vi ikke merker det. Så det er veldig viktig å vite. Og derfor må vi alltid ta på oss denne åndelige rustningen. Hver dag. Og vi må alldeles ikke glemme Bibelens engler, som jeg har nevnt. Jeg vet ikke om jeg kanskje kommer tilbake litt senere til profeten Elias, som ligger nede i ørkenen og kjempemismodig og har bare lyst til å dø. Men der kommer altså en engel og sier, stå opp og spis, eller så blir veien for lang. Og den kommer ikke bare en gang, for han spiser, og så legger han seg ned for å dø igjen, for han er så mismodig. Engelen kommer igjen, og så kommer han i farten. Så kanskje vi kan være litt engler for hverandre, håper jeg, når vi... Men jeg har lyst til å lese dere til dere dette lille avsnittet fra Efeserbrevet, som er å ta på Guds fulle rustning. Så vi bare sitter og lytter litt til det. Ta på Guds fulle rustning. Bli sterke i Herren, i hans veldige kraft. Ta på Guds fulle rustning, så dere kan holde stand mot djevelens lumske angrep. For vi har ikke en kamp mot kjøtt og blod, men mot makter og myndigheter, mot verdens herskere i dette mørket, mot ondskapens ånde her i himmelrommet. Ta derfor Guds fulle rustning på, så dere kan gjøre motstand på den onde dag, og bli stående etter å ha overvunnet alt. Så stå der klar med sannheten som belte om livet, med rettferd som brynje, og ha som sko på føttene den beredskap som fredens evangelium gir. Grip fremfor alt troens skjold. Med det kan dere slukke alle den ondes brennende piler. Med det kan dere slukke alle den ondes brennende piler. Troens skjold. Ta frelsens hjelm og åndens sverd, som er Guds ord. Gjør dette i bønn, og legg alt frem for Gud. Be til enhver tid i ånden. Jeg foreslår at dere bruker litt tid etter denne retretten i fastetiden til å lese litt om igjen dette sitatet, og prøve å finne ut hva det egentlig står der. Jeg tror at hver og en av dere vil finne svar der. Vakre svar. Så skulle det være helt klart at vi katolikker leser Bibelen. La Jesus lede deg på den trygge vei som er i hans kirke, og som har vokst frem fra hans ord, som er han selv. Og tro ikke at du ikke blir hørt, og at ikke Jesus elsker deg, om hans ord skulle rive litt i sjelen og samvittigheten din. Det er ganske naturlig. Så er det dette tredje punktet. Les Bibelen sammen med kirken. Den enkleste måten å gjøre dette på, det er jo å lese de daglige lesningene. Da leser vi i kor med kirken. Men de daglige lesningene dekker ikke hele Bibelen, sånn at det er fint. Og dette nå snakker jeg kun til de av dere som
faktisk har anledning til å gjøre dette. For det ikke alle som har anledning akkurat nå, eller i morgen, til å sette seg ned og lese hele Bibelen. Men der er måter å gjøre det på. Man leser gjerne ikke fra A til Å. Man leser sammen med kirken. Og nå skal jeg lese bare et lite sitat av hva Fader Joel skriver i den artikkelen som er trykket i dette bladet, som ikke alle av dere, men noen av dere har fått. Og hvis det er noen som trenger den artikkelen, så kan vi ordne med det på mail senere. Han skriver: passasjen fra Bibelen som vi hører i messens lesninger er bare en liten del av Bibelen. Det er ikke nok å gå til messen selv om det er hver dag for å kjenne hele Bibelen. En katolsk måte å praktisere leksium i kirken og i kirken er å knytte det til kirkeårets liturgi. For eksempel passer det bra å lese Jesaja i adventstiden. Og det gjorde jeg i denne adventstiden, det var veldig fint. Johannes brev i juletiden, i fastetiden Jeremia, Hosea, andre Mosebok eller femte Mosebok. I påsketiden selvfølgelig er det apostelens gjerninger som passer, med kirkens fødsel og dens vekst under den hellige ånds innvirkning. Så jeg tror at akkurat for mange av oss er det nok faktisk for tiden fremover at vi vet at vi kan lese Jeremia, Hosea og andre Mosebok eller femte Mosebok nå fremover, hvis vi ønsker å gå inn i det. Så er det nummer fire. Skaff deg kunnskap om skriften. Og her har vi jo vår katolske kunnskap. Jeg har laget den listen som dere har fått med dere, som er en del katolske studiebibler. Sant? De er utfylt med et godt forord foran hver bok, og så er det med mye skrift under som forklarer. Og hvis man virkelig ønsker å gå inn i dette, så må man på en måte bestemme seg for å lese et stykke, sjekke disse notene, og kanskje bla rundt omkring og lese hvor det står andre steder. For det som er så vakkert med Bibelen, som jeg ble så inspirert av når jeg underviste konfirmantene, det er jo det at visse ord betyr så forferdelig mye, fordi at de har vært brukt oppover gjennom tidene i Bibelen. Og det er det disse notene i Bibelen gjør. De forteller deg hvor du kan finne dette ordet brukt andre steder, eller uttrykket, eller denne meningen. Og hvis man begynner med en sånn skattjakt i Bibelen, det har jeg i hvert fall erfart, da blir frokosten veldig lang. Og den fortsetter lenge etter at kaffen er drukket opp. For det blir veldig... Men det er selvfølgelig å lese litt med hjernen, sant? Det er ikke alltid det er bønnens lesning. Så man må liksom... Og det har jeg funnet ut, at plutselig så kommer du til det sitatet hvor, som bare slår inn i deg. Og da må du sette deg ned og enten lære det utenat og kjenne på det, eller skrive det av og vite at det er dette som skal være med meg i dag. Så, og han, Frode Joel, skriver jo også videre da at det er jo mange steder, og det snakket jo også søster Ingeborg Marie om, at det er mange steder i Bibelen som er helt forferdelige. Og jeg var så glad for at hun snakket såpass mye om det, for det var sånn fin innfallsvinkel hun hadde på det. En annen ting man kan si er at ofte så må man lese det som, hun sa jo det, lese det som et symbol eller en metafor, sant? Og mye deler av Bibelen må lese allegorisk. Vi skal ikke gjøre det som står der, hvis det står at man skal drepe noen og sånt, sant? Og fienden må dø og sånne type ting. Men da forklarer både Joel det da, og så sier han, det er mange bilder, allegorier og skikkelser i Bibelen. Nesten alltid er fiendene i de bibelske salmene ikke konkrete historiske personer, men skikkelser eller arketyper. Da er det jo også lettere å be om at de skal utryddes. Det gjelder ikke når man ber om å ha en konkret person som må straffes. Sant? Det er lettere når det er et bilde på noe, bilde på det onde. Så når vi over tid har sunket inn i Guds ord, så har vi kanskje fått et lite lager av Guds ord inni oss. Det er vakkert om vi klarer det. Jeg har en salme 131, som er
som jeg ikke husker nå selvfølgelig, men jeg husker den som regel ellers, men den er veldig vakker om å hvile på Guds fang, sant, og være stille. Hvis dere klarer, spesielt de av dere som er litt yngre og har litt unge hjerner, de er litt sånn som kan lære ting utenat. Så jeg vil anbefale dere å lære ting utenat og ha det med dere. Det er en stor skatt. Stor skatt å ha med seg. Og det som vi vet er at kirkefedrene, altså disse ørkenfedrene, de hadde vel nesten hele Bibelen inni seg. Så når de leste et ord i Moseboken, så visste de alle de andre bøkene hvor det samme ordet sto, og så kunne de skrive sine vakre prekener, fordi at de hadde denne store sammenhengen som forklarte ting. Så i våre hverdager da, så trenger vi et åndens sverd. Og nå tar jeg bare noen sånne små eksempler, sånn at dere vet hvordan jeg lever. Sant? Vi trenger et åndens sverd når vi er ensom. Og da er Jesus alltid nær. Og klarer ikke du å hente frem noe fra ditt indre, så gå til Bibelen. Og les for eksempel hvor ensom Jesus var i Getsemane. Når disse disiplene sovnet, han var helt alene. I hvert fall følte han seg helt alene. Og hvis du ikke klarer å forestille deg at det er så godt, så ja, be rosenkransen. Når du er ensom, be rosenkransen med Maria. Og gå med henne til Getsemane og se at Jesus også var ensom. Og han er med deg. Du trenger åndens sverd når du har angst. Igjen, Jesus i Getsemane svikter aldri. Jeg har hatt selv mye angst, og jeg har måttet stå opp om natten og lese alle evangeliene om Jesus som hadde angst. Ja, før jeg kunne gå og legge meg igjen. Og vi kan le, men det rammer alvor når det pågår. Men faktisk, Jesus trøster gjennom Guds ord. Så vi kan finne trøst helt konkret i våre hverdager. Vi trenger åndens sverd når vi lider og er syke. Jeg hadde ikke tenkt å snakke om dette i dag, for jeg synes det blir litt mye av det gode. Men så leste vi i dag. Vi leste faktisk Jesajas i kirken i dag. Så da tenkte jeg at da var det nok meningen at jeg skulle snakke om det. Fordi at vi, når vi er syke og lider, så har vi selvfølgelig Jesus Kristus på korset, som aldri svikter. Og jeg kan si at noen av de største opplevelsene jeg har hatt av hans nærhet, det er nettopp når jeg er så desperat at jeg bare kan holde krucifikset og ikke gjøre noe annet. Og de av dere som har vært syke og blitt liggende vet sikkert hva jeg snakker om. Men så er det også vakre ord når du ikke har fulgt så vondt. Og nå skal jeg lese det som vi leste i kirken i dag. Jesaja, som jeg nå har skrevet opp her, det er 58:11, jeg tar bare det korte sitatet. Han skal styrke kroppen din, så du blir en vannrik hage. En kilde der vannet aldri svikter. Ja, det der skal jeg henge på veggen hjemme. For det der skal jeg faktisk tro på. Jeg skal tro på det, at jeg skal bli en vannrik hage. En kilde der vannet aldri svikter. Og spesielt når alt er vanskelig, så skal jeg lese det. Og kanskje dere også finner dere noen sånne spesielle steder i Bibelen som dere vet at dette skal jeg tro på. Dette skal jeg lese om igjen og om igjen. For jeg vet at det er sant, men jeg ser det ikke akkurat nå. Så trenger vi, som sagt, åndens sverd når vi er motløse. Og da har vi den fantastiske fortellingen som jeg nevnte om Elias i ørken. Og Elias er veldig spesielt for karmelittene. Karmelitten regner Elias som ordens oppretter. Så de påstår at de er den eldste orden i hele kirken. De kan jo påstå det, vi kan jo påstå det. Men den historien om Elias i ørkenen er veldig fin for en motløs person. Og så er det at disse englene som jeg liker å snakke om, og som det her bladet dere har fått ganske fullt av, de er ikke bare, altså, engler kan komme i så mange former. Og jeg tenker at vi må være engler for hverandre. Og jeg hadde en venninne som sa liksom, ja, jeg tenkte sånn på sånn og sånn. Og så sa jeg, vet du hva, når du tenker sånn på sånn og sånn, så skal du be for sånn og sånn. For vet du hva, jeg vet at sånn og sånn har vært veldig syk. Sant? Så poenget er at når vi får en tanke om en person,
Vi holder alle på sånn hele tiden. Vi tenker på en person. Be for den. Kanskje det er en engel som har bare gjort sånn på deg. Husk å be for denne personen. Eller kanskje vi skal ta en telefon til den personen og høre hvordan det går. Lenge siden vi har snakket sist. Kanskje vi må la være å gjøre all den ryddingen eller alt det vi hadde planlagt å gjøre i dag. For kanskje det er viktig å ta en telefon. Så disse tingene, de kan komme ut av vår lesning i Bibelen. Og så vil jeg avslutte med en liten provokasjon. Vi trenger åndens sverd når vi trenger en provokasjon. Og det trenger vi alle sammen. Fordi at vi er veldig flinke til å lure oss selv. I hvert fall, nå skal jeg snakke for meg selv. Jeg skal ikke si dere. Jeg skal si, jeg er veldig flink til å lure meg selv. Med en gang jeg begynner å tenke at det er noen andre sin skyld, et eller annet, da er jeg ferdig med å lure meg selv. Det er veldig enkelt. Så hør bare hva Hebreabrevet skriver om akkurat denne virkningen av Guds ord. Hebreerne 4:12. For Guds ord er levende og virkekraftig og skarpere enn noe tveegget sverd. Det trenger gjennom til det kløver sjel, ånd, marg og ben, og dømmer hjertets tanker og planer. Ingen skapning er skjult for ham. Alt ligger åpent og nakent for øynene på ham, som vi skal stå til regnskap for. Å lese Guds ord er ikke bare trøst. Det kan altså like gjerne være krevende, provoserende, avslørende. Og vi kan bli sittende igjen sorgfulle, skamfulle, enten på egne vegne eller andres vegne. Forhåpentligvis på egnes vegne. Det er bra. Guds ord vil, om vi lar det virke, rense vår sjel. Men ikke bare det. Det vil gjennom denne smertefulle prosessen gjøre oss i stand til å ha et stort, urokkelig mot og håp for andre sjeler. Hvis vi hopper over det i Guds ord som er vanskelig, så hopper vi over det som er vanskelig i våre egne liv. Hvis vi tar imot det som er vanskelig i Guds ord, og lar det virke i oss, så vil vi tåle andres vanskeligheter, og vi kan være nære medmennesker for hverandre. Gi ordet mulighet til å virke i ditt liv.